Leksjon 1. Planlegg et besøk. Morgen, Anna. Jeg tror et 2 ukers besøk ville være ideelt for turen min. Hei John, det høres perfekt ut. Det gir deg god tid til å utforske. Nøyaktig. Jeg ønsker å suge inn kulturen og besøke viktige attraksjoner. Du trenger en balansert reiserute for å få mest mulig ut av tiden din. Høyre. Jeg vil inkludere både kjente steder og skjulte perler. Flott idé. Det vil gi en helhetlig opplevelse. Bør jeg bestille overnatting på forhånd? Ja, spesielt i høysesongene for å sikre de beste alternativene. Godt poeng. Jeg vil ha et behagelig sted å slappe av etter å ha utforsket. Komfort er nøkkel. I tillegg bør du vurdere lokale spisesteder for autentisk mat. Absolutt. Jeg gleder meg til dette eventyret. Du vil ha en fantastisk tid. Planlegging er halve moroa. Leksjon 2. Røykeforskrifter. Hei, Anna. Visste du at du ikke har lov til å røyke på mange offentlige steder nå? Hei John, ja. Mange byer har innført strenge regler. Det er en betydelig endring. Hva synes du om disse lovene? Jeg tror de fremmer sunnere miljøer for alle. Jeg er enig. Det reduserer også eksponering for passiv røyking. Nøyaktig. Folkehelse bør alltid prioriteres. Er det utpekte områder for røykere nå? Ja, vanligvis er det spesifikke soner borte fra offentlige rom. Det gir mening. Den balanserer rettighetene til røykere og ikke-røykere. Ja, det handler om å finne et kompromiss som fungerer for alle. Jeg er glad for å se fremgang på dette området. Jeg også. Det er et skritt mot et renere og sunnere samfunn. Leksjon 3. Værmeldinger. Hei, Anna. Jeg har ikke hørt noen prognoser for regn i det siste. Krysser fingrene for at det forblir klart. Hei John, det håper jeg også. Perfekt vær gjør alt morsommere. Nøyaktig. Har du noen planer for helgen hvis den holder seg fin? Ja, jeg vil gå på tur hvis været tillater det. Hva med deg? Jeg vurderer en piknik i parken. Det ville vært flott å slappe av utendørs. Det høres deilig ut. Har du sjekket for hendelser som skjer i parken? Ikke ennå, men jeg skal se på det. Noen ganger har de levende musikk eller matboder. Det ville vært en fin bonus. Utendørsarrangementer skaper alltid en morsom atmosfære. Absolutt. Da får jeg krysse fingrene for fint vær. Jeg også. La oss håpe på sol og en fin dag. Leksjon 4. Møteordninger. Morgen, Anna. Definitivt, når skal vi sikte på å komme til møte? Hei John, la oss sikte mot 19. Det burde gi oss nok tid til å forberede oss. Perfekt. Bør vi komme litt tidligere for å sette opp presentasjonen? Ja, å ankomme 15 minutter for tidlig vil være ideelt for noen justeringer i siste liten. Avtalt. Har vi alt klart til møtet? Nesten. Jeg trenger bare å ferdigstille noen lysbilder og sende dem til deg. Stor. Jeg skal vurdere dem når du sender dem over. Høres bra ut. Samarbeid er nøkkelen til å sikre at alt går knirkefritt. Absolutt.
Jeg er spent på å se hvordan det hele blir. Jeg også. Jeg tror det blir et vellykket møte. Leksjon 5. Møtekostnader. Hei, Anna. For kaffepøser under møtet, er det noen ekstra kostnader for bruk av møterommet? Hei, John. Ja, det kan være en liten avgift for forfriskninger. Det er forståelig. Bør vi inkludere det i budsjettet vårt? Definitivt. Det er viktig å ta hensyn til alle potensielle utgifter. Jeg noterer meg det. Hva med snacks? Snacks kan også medføre kostnader, så det er lurt å forberede seg deretter. Godt poeng. Jeg vil sørge for at alle trives under møtet. Komfort kan øke produktiviteten og holde alle engasjerte. Jeg vil sette sammen en liste over mulige forfriskninger for å diskutere senere. Flott idé. La oss gjøre det til et minneverdig møte for alle. Leksjon 6. Street Food Experience. Morgen, Anna. For gatemat tilbyr de et bredt utvalg. Hva er din favoritt? Hei, John. Jeg elsker å prøve lokale spesialiteter. De er ofte så smakfulle. Absolutt. Det er en fin måte å oppleve kulturen til et sted. Ja. Har du prøvd noen ny gatemat i det siste? Jeg prøvde noen deilige tacos fra en matbil forrige uke. Det høres fantastisk ut. Jeg har hørt at foodtruckene er fantastiske. Det er de virkelig. Jeg tror jeg definitivt kommer til å sjekke ut mer under mine reiser. Det burde du. Hver region har sine unike tilbud som er verdt å utforske. Jeg gleder meg til å utvide min kulinariske horisont. Du vil ha en herlig tid med å oppdage nye smaker. Leksjon 7. Akademisk forskning. Hei, Anna. Jeg hørte at noen som forsker ved en akademisk institusjon kalles en akademiker. Hei, John. Det stemmer. De spiller ofte en avgjørende rolle for å fremme kunnskap. Vet du hva slags forskning de vanligvis fokuserer på? Akademikere kan spesialisere seg innen ulike felt, fra naturvitenskap til humaniora. Det er interessant. Det må være tilfredsstillende å bidra til deres felt. Absolutt. Arbeidet deres kan føre til betydelige gjennombrudd og oppdagelser. Jeg beundrer deres dedikasjon til utdanning og forskning. Jeg også. Det krever lidenskap og engasjement for å forfølge akademisk dyktighet. Jeg vil gjerne lære mer om de ulike studieretningene. Det er så mye å utforske. Hver disiplin har sine unike utfordringer og belønninger. Leksjon 8. Møtetid. Hei, Anna. Hvilken tid fungerer for deg å møte? Hei, John. Hva med 9:00? Vi kan slå publikum på den måten. Det høres perfekt ut. Jeg foretrekker tidlige møter for å unngå distraksjoner. Definitivt. Dessuten har vi hele dagen foran oss. Nøyaktig. Bør vi ferdigstille agendaen før møtet? Ja, å ha en klar agenda vil holde oss fokuserte og produktive. Jeg skal utarbeide det og dele det med deg senere i dag. Stor. Jeg vil også legge til punkter jeg synes er viktige. Høres ut som en plan. Jeg ser frem til det. Jeg også. La oss få mest mulig ut av tiden vår sammen. Leksjon 9. Tekniske problemer. Morgen, Anna.
jeg håper de fikser internett snart. Hei John, det håper jeg også. Det er bare frustrerende når det går ned uventet. Nøyaktig. Jeg måtte flytte på møtene mine på grunn av det. Det er irriterende. Har du kontaktet tjenesteleverandøren? Ja, de forsikret meg om at det ville bli løst innen en time. Det er godt å høre. La oss krysse fingrene. Jeg gleder meg til å komme tilbake på nett og få med meg alt. Ikke jeg heller. Det er vanskelig å holde seg produktiv uten en pålitelig tilkobling. Forhåpentligvis ordner dette seg raskt. Ja, jeg er sikker på at det blir det. La oss være positive. Leksjon 10, matlagingstrinn. Hei Anna, jeg gleder meg til å lage middag i kveld. Hva er det første trinnet? Hei John, trinn 1 er å tilberede kjøttdeigen og blande den med marinara-sausen. Det høres deilig ut. Har du noen tips til å krydre den? Ja. Tilsetning av hvitløk og løk kan forbedre smakene betydelig. Flott idé. Bør jeg brune biffen først? Absolutt. Bruning gir dybde til smaken. Hvor lenge bør jeg koke den før jeg tilsetter sausen? Kok den i ca. 57 minutter til den ikke lenger er rosa. Kjempebra. Jeg skal sørge for å røre den ofte. Perfekt. Fortell meg hvordan det blir. Leksjon 11, medfølelse og takknemlighet. Morgen, Anna. Jeg har tenkt på hvordan vi kan utdype vår medfølelse. Hei John, det er et dyptgående tema. Det kan virkelig berike livene våre. Absolutt. Jeg tror takknemlighet spiller en rolle i den prosessen. Ja, å gjenkjenne hva vi er takknemlige for kan forbedre perspektivene våre. Hvordan praktiserer du takknemlighet daglig? Jeg fører en takknemlighetsdagbok for å reflektere over mine velsignelser. Det er en fantastisk idé. Jeg burde begynne å gjøre det også. Det er en enkel, men kraftig praksis for å dyrke positivitet. Jeg vil gjerne høre om innvirkningen det har på tankegangen din. Det er transformerende. Det hjelper å fokusere på de positive sidene ved livet. Leksjon 12, utforske matalternativer. Hei Anna, jeg oppdaget at chips også kan lages av søtpoteter. Hei John, det er interessant. Jeg elsker søtpotetgull. De er deilige og et sunnere alternativ. Ja, og de har en unik smak. Har du prøvd pastinakkchips? Ikke ennå. Er de lik vanlige potetgull? De har en søtere og mer jordnær smak, noe som er herlig. Høres spennende ut. Hva med taroro-chips? Taro-chips er sprø og har en mild smak. De er også ganske populære. Jeg må prøve å lage de. Har du en god oppskrift? Det gjør jeg. Jeg sender den til deg senere. Leksjon 13, dagligvarebutikkmøte. Hei Anna, når du har noen med deg, er det fri til å møtes? Hei John, helt klart. La oss møtes i matbutikken. Hvilken tid fungerer for deg? Hva med 15? Det burde gi oss nok tid til å handle. Høres bra ut. Har du en liste klar? Ja, jeg har laget en liste over det viktigste vi trenger for uken.
stor. Det er alltid nyttig å ha en liste for å holde fokus. Nøyaktig. Det forhindrer også impulskjøp. Ekte? Har du tenkt å prøve noen nye oppskrifter denne uken? Jeg fant noen interessante jeg vil eksperimentere med. Jeg vil gjerne høre om dem mens vi handler. Leksjon 14. Vulkanisk aktivitet. Morgen, Anna. Visste du at det fortsatt er aktive vulkaner på Hawaii? Hei, John. Ja. Det er fascinerende hvordan vulkansk aktivitet former landskapet. Absolutt. Lavastrømmene kan skape nye landformer. Og de tiltrekker seg også mange turister som er ivrige etter å se vulkanene på nært hold. Nøyaktig. Det er en unik mulighet til å se naturens kraft. Har du noen gang besøkt en aktiv vulkan? Ikke ennå, men den er definitivt på bucket list. Du burde gå. Opplevelsen er uforglemmelig. Jeg kan tenke meg. Jeg må snart planlegge en tur. Det høres ut som et flott eventyr. Leksjon 15. Oppdrettshistorie. Hei, Anna. Jeg har lest om jordbrukets historie. Hei, John. Det er spennende. Hva fant du ut? Mange gårder produserte varer som bomull og sukker tidligere. Ja, og arbeidsforholdene var ofte tøffe for mange arbeidere. Det er viktig å anerkjenne deres kamper og bidrag. Absolutt. De jobbet veldig hardt under utfordrende omstendigheter. Det er en betydelig del av vår landbrukshistorie. Definitivt. Å forstå dette kan hjelpe oss å sette pris på moderne jordbruk. Jeg er enig. Å lære av fortiden er avgjørende for fremgang. Det er det virkelig. Lærdommene vi lærer kan forme en bedre fremtid. Leksjon 16. Ikke røykerinitiativ. Morgen, Anna. Har du hørt om det nye ikke-røykerinitiativet? Hei, John. Ja. Jeg er spent på å se endringene som starter 1. september. Det er et positivt skritt for folkehelsen. Abonnementet koster kun $300 i måneden. Det er rimelig. Det er flott at støtte er tilgjengelig for de som ønsker å slutte. Nøyaktig. Jeg tror dette vil oppmuntre mange til å ta sunnere valg. Definitivt. Det handler om å skape et sunnere miljø for alle. Jeg håper flere slike programmer dukker opp i fremtiden. Jeg også. Kollektiv innsats kan føre til betydelige forbedringer. La oss diskutere mer om det senere. Det vil jeg gjerne. Leksjon 17. Musikk og bevegelse. Hei, Anna. Når jeg hører på musikk, kan jeg ikke la være å knipse med føttene. Hei, John. Jeg forstår det godt. Musikk har en måte å komme inn i sjelen din på. Ja. Rytmen gir deg bare lyst til å bevege deg. Nøyaktig. Det er terapeutisk å slippe løs og nyte takten. Hva slags musikk hører du på når du vil danse? Jeg elsker optimistisk popmusikk. Det løfter alltid humøret mitt. Det høres gøy ut. Jeg liker jazz for dens jevne rytmer. Jazz er fantastisk. Den har en unik måte å få kontakt med følelser på. Det gjør det virkelig. La oss dele favorittspillelistene våre en gang. Det vil jeg gjerne. Musikk er en fin måte å knytte bånd på.
Leksjon 18, tropiske frukter. Hei, Anna. Har du noen gang prøvd tropiske frukter? Hei, John, ja. De er så forfriskende, spesielt om sommeren. Jeg elsker mango og ananas. Hva med deg? Jeg elsker papaya og pasjonsfrukt. De har så unike smaker. Absolutt. Noe annet du liker? Jeg liker også guava, de er deilige i smoothies. Flott valg. Jeg har aldri laget en smoothie med guava. Du burde prøve det. Det tilfører en fin sødme. Jeg må huske det for min neste dagligvarereise. Definitivt. Tropiske frukter kan lyse opp ethvert måltid. Leksjon 19, morsomme historier. Hei, Anna. Har du hørt den morsomme historien om Lily? Hei, John, nei. Hva skjedde? Hun klatret en gang opp i et tre og ble sittende fast i timevis. Det høres morsomt ut. Hvordan klarte hun å komme seg ned? Vennene hennes måtte tilkalle hjelp for å redde henne. Å nei. Det må ha vært litt av et syn. Det var det virkelig. Hun var flau, men vi lo alle sammen. Det er det venner er for. Var det bilder? Ja, vi tok noen. De er uvurderlige minner. Jeg kan bare forestille meg moroa dere alle hadde det. Leksjon 20, kaffepreferanser. Morgen, Anna. Hva er ditt kaffevalg? Hei, John. Jeg er mer en espresso-person, men i dag har jeg lyst til å prøve noe annet. Det er interessant. Hva vurderer du? Kanskje en cappuccino? Jeg elsker den skummende melken på toppen. Cappuccino er herlig. Jeg liker dem også. Pleier du å tilsette sukker eller drikke det svart? Jeg foretrekker den svart for å nyte den rike smaken. Det er et godt valg. Jeg liker litt sødme i min. Alt handler om personlige preferanser. Hva er din favoritt-tid for kaffe? Jeg elsker å ha kaffe om morgenen, det kickstarter dagen min. Leksjon 21, sette mål. Hei, Anna. Jeg har reflektert over prestasjonene mine i det siste. Hei, John. Jeg får den følelsen. Har du satt deg spesifikke mål for deg selv? Det har jeg, men jeg føler at jeg ikke har oppnådd dem ennå. Det er viktig å ha klare mål. Hva sikter du til? Jeg ønsker å forbedre kondisjonen min og lære en ny ferdighet. Det er flotte mål. Har du lagt en plan? Ja, men jeg må holde meg til det mer konsekvent. Konsistens er nøkkelen. Kanskje vi kan holde hverandre ansvarlige? Det er en fantastisk idé. Support kan gjøre en stor forskjell. Absolutt. Vi kan motivere hverandre til å holde seg på sporet. Leksjon 22, sirkusopplevelsen. Morgen, Anna. Hørte du om sirkusartisten? Hei, John. Nei. Hva med ham? Han var inne i et bur med trente løver. Wow, det er modig. Hva fikk han dem til å gjøre? Han fikk dem opplært til å hoppe gjennom en bøyle med ild og rulle over. Det høres spennende ut. Kysset han løvene også? Ja, han kysset dem til og med som en del av handlingen.
Det er utrolig. Det må mye mot til å gjøre det. Sikkert. Jeg beundrer hans dedikasjon til håndverket hans. Det er fascinerende hvordan utøvere bygger så sterke bånd til dyr. Leksjon 23, nyhetsskiller. Hei, Anna. Faren min får alle nyhetene sine fra avisen. Hei, John. Det er interessant. Tror du det fortsatt er aktuelt i dag? Jeg tror det har sin sjarm, men mange foretrekker nettkilde nå. Ekte. Nettnyheter kan oppdateres umiddelbart. Hva er din preferanse? Jeg liker en blanding av begge. Aviser for dybdeartikler og online for raske oppdateringer. Det er en smart tilnærming. Jeg liker å lese forskjellige perspektiver. Nøyaktig. Det hjelper å danne seg en godt avrundet mening. Tror du at trykte medier til slutt vil forsvinne? Det kan utvikle seg, men jeg tror noen mennesker alltid vil sette pris på fysiske aviser. Jeg er enig. Det er noe spesielt med å holde en avis i hendene. Leksjon 24, personvern på sosiale medier. Morgen, Anna. Jeg har tenkt på personvern på sosiale medier i det siste. Hei, John. Det er en god idé. Det er viktig å være forsiktig på nett. Ja. Jeg unngår også å dele personlig informasjon på sosiale medier. Det er lurt. Det er lett for informasjon å spre seg raskt. Nøyaktig. Jeg foretrekker å holde mitt personlige liv privat. Jeg også. Tror du folk er klar over risikoen? Noen gjør det, men mange deler fortsatt uten å tenke. Det er viktig å utdanne andre om personvern på nettet. Definitivt. Bevissthet kan bidra til å beskytte identiteten vår. La oss diskutere måter å fremme trygg praksis på sosiale medier. Leksjon 25, kundeserviceetikett. Hei, Anna. Jeg leste om kundeserviceetikette. Hei, John. Det høres interessant ut. Hva lærte du? Det er min glede å hjelpe kunder. En vennlig holdning er avgjørende. Absolutt. En imøtekommende væremåte kan utgjøre en stor forskjell. Ja. Synes du det er viktig å tilpasse interaksjoner? Definitivt. Personlig service får kundene til å føle seg verdsatt. Nøyaktig. Hva synes du er det viktigste ved kundeservice? Jeg tror det er viktig å lytte til kundenes behov. Det er et flott poeng. Det viser at du bryr deg om deres opplevelse. Ja, og det kan føre til langsiktig kundelojalitet. Leksjon 26, frokostvalg. Morgen, Anna. Hva pleier du å ha til frokost? Hei, John. Jeg nyter ofte toast med smør og en kopp kaffe. Enkelt, men likevel tilfredsstillende. Bytter du det noen gang? Iblant. Jeg liker å legge til frukt eller yoghurt for variasjon. Det er et sunt tillegg. Noen ganger har jeg også havregrøt. Havregrøt er kjempegodt. Det holder deg mett lenger. Nøyaktig. Hva er din favoritt-type kaffe? Jeg elsker en sterk svart kaffe om morgenen. Fint valg. Jeg foretrekker kaffen med litt fløte. Begge alternativene er deilige. Alt handler om personlig smak. Leksjon 27, 0, feiring av milepæler.
Hei, Anna, synes du det er viktig å feire milepæler? Hei, John, absolutt. Å feire prestasjoner gir glede. Jeg er enig. Det gjør all innsatsen verdt. Ja, og det oppmuntrer oss til å strebe etter mer. Hva er din favorittmåte å feire? Jeg elsker å arrangere en liten sammenkomst med venner og familie. Det høres deilig ut. Jeg liker å ha en god middag ute. Det er en god idé. Det er fint å unne seg selv. Sikkert. Å feire milepæler skaper varige minner. Ja, og det styrker våre forbindelser med andre. Leksjon 28, Sears Tower. Hei, Anna. Har du noen gang vært i Sears Tower i Chicago? Hei, John, ja. Det er en så ikonisk bygning. Visste du at den er 442 meter høy? Absolutt. Det var den høyeste bygningen i verden på et tidspunkt. Det er imponerende. Utsikten fra toppen er fantastisk. Jeg kan tenke meg. Hva liker du best med den? Jeg liker å se hele byen spredt utover. Det føles som en annen verden der oppe. Det må være fint å ta fantastiske bilder fra den høyden. Ja. Jeg tok noen under mitt besøk. Det er et flott minne. Jeg burde planlegge en tur dit snart. Å utforske Chicago høres spennende ut. Du vil ikke angre. Det er så mye å se og gjøre i byen. Leksjon 29, Reiseplaner. Morgen, Anna. Har du bestemt deg for et bestemt reisemål for din neste ferie ennå? Hei, John, ikke ennå. Jeg utforsker fortsatt alternativer. Hva med deg? Jeg lener meg mot Europa. Det er så mye historie å oppdage. Det høres fantastisk ut. Noen spesifikke land i tankene? Jeg vil gjerne besøke Italia og Frankrike. Kulturen og maten frister. Absolutt. Italiensk mat er min favoritt. Har du noen gang vært? Nei, men jeg har hørt at opplevelsene er uforglemmelige. Det er de virkelig. Du bør prøve autentisk pasta mens du er der. Det er definitivt på listen min. Hva med deg? Hvor vil du dra? Jeg vurderer et tropisk reisemål, kanskje Karibia. Leksjon 30, Hjemmeinnredning. Hei, Anna. Jeg har tenkt på å sette noen kunstverk i stuen min. Hei, John, det høres bra ut. Hva slags kunstverk vurderer du? Jeg vil ramme inn noen bilder jeg har tatt under mine reiser. Det er en fantastisk idé. Det setter et personlig preg på hjemmet ditt. Nøyaktig. Synes du det er bedre å ha et tema for rammene? Ja, et konsekvent tema kan skape et sammenhengende utseende. Jeg tenkte å bruke svarte rammer for en moderne følelse. Det høres stilig ut. Det må være hyggelig å vise frem eventyrene dine på den måten. Jeg håper det inspirerer til samtaler når gjester kommer på besøk. Det vil det definitivt. Kunst forteller en historie og forbinder mennesker. Leksjon 31, Diskuter oppsigelseskonsekvenser. Morgen, Anna. La oss diskutere konsekvensene av å si opp en kontrakt. Hei, John, det er et viktig tema. Hvordan kan vi spesifisere konsekvensene? Vi kan skissere spesifikke vilkår i kontrakten for å håndtere oppsigelse.
Det er en god tilnærming. Tydelige retningslinjer kan forhindre misforståelser. Nøyaktig. Det er avgjørende å definere ansvar etter oppsigelse. Hva med potensielle straffer for tidlig oppsigelse? Ja, inkludert straff kan motvirke for tidlig oppsigelse. Det gir mening. Det handler om å beskytte begge involverte parter. Avtalt. Åpen kommunikasjon er nøkkelen til å navigere i disse situasjonene. Definitivt. Det er viktig å ha en plan på plass for eventuelle utfall. Leksjon 32. Eventyrhistorier. Hei Anna, jeg hørte at du hadde et ganske eventyr nylig. Hei John, wow. Hva skjedde? Jeg gikk meg vill mens jeg gikk tur i skogen i noen timer. Å nei? Klarte du å finne tilbake? Ja, heldigvis hadde jeg med meg kart og kompass. Det er virkelig smart. Lærte du noe av erfaringen? Absolutt. Jeg skjønte viktigheten av forberedelse før fottur. Det er en verdifull lærdom. Hva ville du gjort annerledes neste gang? Jeg vil definitivt holde meg til merkede stier og informere noen om planene mine. Det er en god idé. Sikkerhet skal alltid komme først i eventyr. Leksjon 33. Overvinne meninger. Hei Anna, du har rett. Jeg burde ikke la andres meninger holde meg tilbake. Hei John, absolutt. Det er viktig å stole på sin egen dømmekraft. Noen ganger finner jeg meg selv i tvil om avgjørelsene mine på grunn av hva andre tenker. Det er ganske vanlig. Hvordan pleier du å takle det? Jeg prøver å minne meg selv på målene mine og hvorfor jeg startet i utgangspunktet. Det er en flott strategi. Å fokusere på lidenskapen din kan hjelpe deg å holde deg motivert. Ja, og å omgi meg med støttende mennesker gjør også en forskjell. Definitivt. Positiv forsterkning kan styrke selvtilliten din. Jeg lærer å omfavne konstruktiv kritikk i stedet for å la den påvirke meg negativt. Det er en smart tilnærming. Vekst kommer tross alt ofte fra tilbakemeldinger. Leksjon 34. Variasjon av trening. Morgen, Anna. Det er flott å ha variasjon i treningsrutinen din, synes du ikke? Hei John, absolutt. Det holder ting friskt og spennende. Noen råd til meg om hvordan jeg kan blande det? Du kan prøve å inkludere forskjellige typer øvelser, som yoga eller sykling. Det høres gøy ut. Jeg har kun fokusert på vekttrening i det siste. Vekttrening er fantastisk, men å legge til litt cardio kan forbedre utholdenheten din. Godt poeng. Jeg har en tendens til å neglisjere cardio. Hvor ofte bytter du treningsøkten din? Jeg bytter min med noen få ukers mellomrom for å holde kroppen i gang. Det er en smart taktikk. Jeg kan begynne å gjøre det også. Det hjelper virkelig med å forhindre platåer og holder deg motivert. Leksjon 35. Avspenningsritualer. Hei Anna, jeg tenkte på hvor forringende det er å ha en badedag. Hei John, samme her. Det er en så avslappende opplevelse. Vi bør definitivt ha en badedag snart. Det høres fantastisk ut. Hva liker du å legge til badekaret ditt? Jeg liker å bruke eteriske oljer og badesalt for en beroligende opplevelse.
Det er gode valg. Jeg elsker å tilsette lavendel for dens beroligende effekt. Lavendel er perfekt. Det hjelper virkelig å slappe av etter en lang dag. Har du noen gang prøvd et bad med stearinlys og dempet musikk? Ja. Det skaper en så fredelig atmosfære. Vi bør planlegge en spadag sammen snart. Leksjon 36. Finne riktig passform. Morgen, Anna. Jeg var på utkikk etter et nytt antrekk, men jeg er ikke sikker på hva som passer meg best. Hei, John. Ta deg god tid. Å finne riktig passform er viktig. Jeg er enig. Hvis det ikke passer godt, ser det ofte ikke bra ut heller. Nøyaktig. Hvilke stiler vurderer du? Jeg tenker på uformelle, men stilige alternativer, kanskje noen skreddersydde stykker. Det høres flott ut. Skreddersydde klær kan heve utseendet ditt betydelig. Ja, men jeg er bekymret for størrelsen. Hvis den ikke passer perfekt, kan vi finne en annen som gjør det. Det er et godt poeng. Jeg fortsetter å prøve til jeg finner den rette. Utholdenhet er nøkkelen. Du vil finne noe som ser fantastisk ut på deg. Leksjon 37. Ta vare på planter. Hei, Anna. Jeg har prøvd å ta vare på plantene mine bedre. Hei, John. Det er flott. Riktig omsorg kan virkelig hjelpe dem til å trives. Jeg håper det. Det ville vært fint å ha litt blomstrende grøntområder hjemme. Absolutt. Har du undersøkt plantenes spesifikke behov? Ja, jeg har lært om krav til vanning og sollys. Det er smart. Hver plante har sine egne unike preferanser. Jeg prøver også å unngå overvanning. Det virker avgjørende. Nøyaktig. For mye vann kan være like skadelig som for lite. Jeg er spent på å se hvordan de vokser med riktig omsorg. Du vil bli overrasket over hvor givende det er å pleie dem. Leksjon 38. Beslutningstaking. Hei, Anna. Det er viktig å ta en avgjørelse før du forplikter deg til noe. Hei, John. Jeg er helt enig. Å ta seg tid til å vurdere alternativer er avgjørende. Det er flott å se at du tenker så mye over avgjørelsene dine. Ja, jeg tror det fører til bedre resultater i det lange løp. Hvordan veier du vanligvis alternativene dine? Jeg lister ofte opp fordeler og ulemper for å visualisere valgene mine. Det høres effektivt ut. Rådfører du deg med noen for å få råd? Noen ganger spør jeg venner eller familie om deres perspektiver. Det er en smart tilnærming. Ulike synspunkter kan gi verdifull innsikt. Definitivt. Det hjelper meg å føle meg mer trygg på min endelige avgjørelse. Leksjon 39. Lage hjemmelage lasagne. Morgen, Anna. Hva med å prøve en hjemmelage lasagne i helgen? Hei, John. Det høres deilig ut. Har du en oppskrift i tankene? Jeg har en enkel en som krever bare noen få ingredienser. Perfekt. Hva trenger vi for å lage det? Vi trenger lasagnenudler, marinarasaus, ost og kjøttdeig. Høres enkelt ut. Anbefaler du noen spesifikk type ost? Mozzarella er det klassiske valget, men ricotta gir en fin kremethet. Flott idé. Jeg elsker kombinasjonen av disse smakene. Jeg også.
Vi bør også legge til noen urter for ekstra smak. Absolutt. Fersk basilikum ville heve retten. Leksjon 40. Beundre arkitektur. Hei Anna, jeg er alltid overrasket over vakker arkitektur. Hei John, jeg deler den følelsen. Det er en kunstform i seg selv. Hvor langt er det herfra for å se noen kjente bygninger? Det er noen for fantastiske i sentrum, bare en kort kjøretur unna. Jeg vil gjerne besøke dem. Hvilken er din favoritt? Jeg beundrer virkelig utformingen av rådhuset, det er så unikt. Det høres interessant ut. Hva får designet til å skille seg ut? De intrikate detaljene og blandingen av gamle og moderne stiler er fengslende. Jeg gleder meg til å se den. Det er inspirerende hvordan arkitektur kan fortelle en historie. Nøyaktig. Hver bygning har sin egen historie og formål. Leksjon 41. Ta opp sosiale problemer. Morgen, Anna, vi må diskutere hvordan vi kan bekjempe problemer som fascisme og rasisme. Hei John, faktisk. Det er avgjørende å øke bevisstheten og iverksette tiltak. Fra korrupsjon til diskriminering, vi blir bedt om å gjøre det igjen. Absolutt. Utdanning og dialog er nøkkelen til å fremme forståelse. Hvordan kan vi oppmuntre flere til å delta i disse samtalene? Å være vertskap for fellesskapsarrangementer og diskusjoner kan være effektivt. Det er en god idé. Det hjelper folk til å føle seg mer knyttet til saken. Ja, og vi kan også bruke sosiale medier for å spre bevissthet. Det er sant. Digitale plattformer kan nå et bredere publikum. Sammen kan vi gjøre en betydelig innvirkning på disse spørsmålene. Leksjon 42. Konkurransedyktige prisstrategier. Hei Anna, å tilpasse prisene våre er avgjørende i det nåværende markedet. Hei John, jeg er helt enig. Det kan påvirke salget vårt betydelig. Makt i konkurranse betyr at vi må ligge i forkant med prisstrategien vår. Ja, å forstå våre konkurrenters priser kan hjelpe oss med å posisjonere oss bedre. Hvor ofte synes du vi bør vurdere prisene våre? Regelmessig, minst kvartalsvis, for å holde tritt med markedsendringer. Det gir mening. Fleksibilitet er nøkkelen til å opprettholde kundebasen vår. Nøyaktig. Vi bør også vurdere tilbakemeldinger fra kunder om priser. Høyere. Det kan gi innsikt i hvordan prisene våre oppfattes. Sammen kan vi avgrense våre strategier for å lykkes. Leksjon 43. Flyavgiftsbetalinger. Hei Anna, kan jeg betale skatten på nettet før jeg kommer på flyreise? Hei John, ja, mange flyselskaper tilbyr dette alternativet for enkelhets skyld. Det er flott. Det ville spare meg tid på flyplassen. Absolutt. Har du sjekket flyselskapets nettside for detaljer? Ikke ennå, men jeg planlegger å gjøre det snart. Noen tips til hva man bør se etter? Se etter avsnittet om avgifter eller skatter, den bør veilede deg gjennom prosessen. God idé. Jeg vil sikre at jeg fullfører alt før turen min. Det er lurt. Det er alltid bedre å være forberedt på forhånd. Jeg setter pris på hjelpen din, Anna. Det gjør planleggingen mindre stressende. Jeg hjelper gjerne. Gi meg beskjed hvis du trenger mer informasjon. Leksjon 44.
Å feire våren. Morgen, Anna. Har du tenkt på hvordan vi feirer våren? Hei, John, ja. Det er interessant hvordan noen høytider blander kulturelle og sesongmessige temaer. Nøyaktig. Mange feirer både som en religiøs høytid og som en feiring av våren. Høyre. For eksempel symboliserer påsken fornyelse og gjenfødelse. Det er en vakker forbindelse. Hvordan pleier du å feire? Jeg liker å samles med familien og delta på vårens aktiviteter. Det høres deilig ut. Jeg liker å dekorere med blomster for å ønske sesongen velkommen. Blomster lyser virkelig opp atmosfæren. Har du en favoritt? Jeg elsker tulipaner. De symboliserer våren perfekt. Tulipaner er fantastiske. De legger til så livlige farger til enhver setting. Leksjon 45. Viktigste dagligvarer. Hei, Anna. Jeg må fylle på med noe nødvendig. Hei, John. Flott. Hva har du tenkt å kjøpe? Jeg tenker på å kjøpe dagligvarer og noen husholdningsartikler. Perfekt. Jeg møter deg i matbutikken senere. Høres bra ut. Har du utarbeidet en liste? Ja, jeg pleier å skrive en for å unngå å glemme noe. Det er smart. Jeg har en tendens til å glemme ting uten en liste. Det hjelper meg å holde meg organisert og effektiv mens jeg handler. Det skal jeg prøve neste gang. Hvilke nødvendigheter anbefaler du? Definitivt vann, ferske råvarer og litt snacks. Leksjon 46. Løperutine. Morgen, Anna. Noen ganger trener jeg 45 minutter på en dag. Hei, John. Det er imponerende. Hvor ofte klarer du det? Jeg løper vanligvis i 20 minutter, men legger til mer tid i helgene. Det er en god rutine. Synes du det er energigivende? Ja, det hjelper meg virkelig å starte dagen på en positiv måte. Jeg er enig. Løping kan være en fantastisk stressavlaster. Hva med deg? Hvor lenge pleier du å trene? Jeg sikter på ca. 30 minutter, og blander løping og styrketrening. Det høres balansert ut. Jeg burde også ha noen styrkeøvelser. Det er en fin måte å forbedre den generelle kondisjonen på. Leksjon 47. Planlegging av helgetur. Hei, Anna. Har du tenkt på helgen vår? Hei, John. Ja. Jeg har undersøkt noen morsomme aktiviteter for oss. Det høres spennende ut. Hva har du i tankene? Jeg fant noen turstier og naturskjønne steder å utforske. Perfekt. Jeg elsker å være ute og nyte naturen. Jeg også. Vi kunne også planlegge en fin piknik etter turen. Det er en fantastisk idé. Hva skal vi pakke til piknik? La oss ta med smørbrød, frukt og noen forfriskende drinker. Høres deilig ut. Jeg kan ikke vente på eventyret vårt. Det kommer garantert til å bli en minnerik helg. Leksjon 48. Shoppingalternativer. Hei, Anna. Det er så mange alternativer i forskjellige butikker for klær. Hei, John. Definitivt. Det kan være overveldende å velge. Hva slags klær ser du vanligvis etter? Jeg foretrekker komfortable, men stilige antrekk, spesielt for daglig bruk.
Det høres praktisk ut. Har du en favorittbutikk? Ja, jeg elsker å shoppe i lokale butikker, de tilbyr unike stykker. Det er en god idé. Å støtte lokale bedrifter er alltid hyggelig. Nøyaktig. Dessuten finner du ofte gjenstander du ikke ser overalt. Jeg burde utforske flere lokale butikker. Det kan bli et morsomt eventyr. Det er det virkelig. Du vet aldri hvilke skatter du kan oppdage. Leksjon 49, forsinkelser og ulemper. Morgen, Anna. Jeg forstår at forsinkelser kan være ubeleilig, spesielt når du har planer. Hei John, absolutt. Det kan kaste av hele timeplanen din. Har du opplevd noen frustrerende forsinkelser i det siste? Ja, flyet mitt ble forsinket forrige uke, og det var ganske irriterende. Det høres frustrerende ut. Hvordan disponerte du tiden din? Jeg brukte den ekstra tiden til å lese litt på flyplassen. Det er en smart måte å få mest mulig ut av det. Jeg ville vært rastløs. Jeg prøver å holde meg produktiv, det hjelper meg å føle meg mindre stresset. Flott tips. Jeg skal huske det neste gang jeg møter en forsinkelse. Det gjør definitivt ventetiden mer utholdelig. Leksjon 50, variasjon av produkter. Hei, Anna. Har de et bredt utvalg av produkter å velge mellom i den butikken? Hei John, ja. Du kan finne nesten alt du trenger der. Det er imponerende. Hvilke typer produkter tilbyr de? De har klær, elektronikk, hjemmevarer og til og med dagligvarer. Å, det er en one-stop-shop. Det må være praktisk. Absolutt. Det sparer tid når du kan få alt på et sted. Jeg elsker den ideen. Besøker du ofte? Ja, spesielt når jeg trenger å fylle på med nødvendigheter. Jeg kan sjekke det ut i helgen. Du vil sannsynligvis finne noen gode tilbud der. Leksjon 51, finne et postkontor. Morgen, Anna. Unnskyld meg, kan du hjelpe meg? Jeg ser etter et postkontor. Hei John, selvfølgelig. Det er bare noen kvartaler unna. Det er nyttig. Vet du den nøyaktige adressen? Ja, det er på Maple Street, rett i nærheten av matbutikken. Perfekt. Er det innen gangavstand? Ja, det er omtrent 10 minutters gange herfra. Stor. Takk for veibeskrivelsen. Ikke noe problem. Gi meg beskjed hvis du trenger noe mer. Leksjon 52, sunne valg. Hei, Anna. Det handler om hvordan noen mennesker endrer utseendet sitt. Hei John, jeg er enig. De gjør ofte usunne ting for å endre hvordan de ser ut. Nøyaktig. Det er viktig å omfavne naturlig skjønnhet. Alle skal selvfølgelig prøve å være friske og fokusere på trivsel. Hva er noen sunne vaner du praktiserer? Jeg prioriterer balanserte måltider og regelmessig trening. Det er en god tilnærming. Jeg prøver å holde meg aktiv også. Det gjør virkelig en forskjell i hvordan vi føler oss generelt. Definitivt. La oss oppmuntre andre til å ta i bruk en sunnere livsstil. Absolutt. Positiv påvirkning kan inspirere til endring. Leksjon 53, trafikkhendelser. Hei, Anna.
Hørte du om de 3 tenåringsjentene som ble brent av Pintoen deres ble truffet bakfra? Hei John, ja, jeg leste om den hendelsen. Det er så tragisk. Det er det virkelig. Slike ulykker understreker viktigheten av kjøretøysikkerhet. Absolutt. Tror du Pinto hadde sikkerhetsfunksjoner? Jeg tviler på at den hadde moderne sikkerhetsstandarder, som kunne ha forhindret dette. Det er sannsynligvis sant. Eldre biler mangler ofte nødvendig sikkerhetsteknologi. Det er alarmerende hvor mange som fortsatt kjører eldre modeller uten skikkelige oppgraderinger. Høyre. Folk må være mer bevisste på sikkerhetsforskriftene for kjøretøy. Jeg er enig. Opplæring om sikker kjørepraksis bør vektlegges. Definitivt. Det kan redusere antallet tragiske hendelser som dette. Leksjon 54. Utforske det gotiske kvarteret. Morgen, Anna. For en livlig atmosfære. Vil du anbefale å bo i det gotiske kvarteret eller El Raval? Hei John, begge områdene har sin sjarm, men jeg synes det gotiske kvarteret er mer levende. Det er interessant. Hva gjør det mer attraktivt for deg? Arkitekturen er fantastisk, og det er mange kaféer og butikker å utforske. Høres ut som et flott sted å fordype seg i den lokale kulturen. Nøyaktig. I tillegg er det nær historiske landemerker. Jeg elsker historie. Er det noen spesifikke attraksjoner du anbefaler? Barcelona-katedralen er en må se, sammen med de trange gatene fylt med karakter. Jeg kan ikke vente med å besøke. Det høres ut som en uforglemmelig opplevelse. Det er det virkelig. Du vil nyte hvert øyeblikk tilbrakt der. Leksjon 55. Øve ferdigheter. Hei Anna, hvor øver du på ferdighetene dine? Hei John, jeg pleier å gjøre det hjemme i et rolig sted. Det høres ideelt ut. Synes du det er lettere å konsentrere deg der? Ja, definitivt. Det er færre distraksjoner sammenlignet med offentlige steder. Jeg kan relatere. Hvilke spesifikke ferdigheter fokuserer du på? Jeg øver for tiden på språkkunnskapene mine og noen musikkinstrumenter. Det er imponerende. Har du en fast treningsplan? Jeg prøver å trene hver dag i minst en time for å holde meg konsekvent. Det er god disiplin. Jeg burde vurdere en mer strukturert rutine selv. Det hjelper virkelig på fremgang. Å finne en rutine kan være fordelaktig. Leksjon 56. Reise effektivt. Morgen, Anna. Hva synes du er de beste måtene å reise på? Hei John, jeg tror offentlig transport ofte er den mest effektive. Jeg er enig. Det er vanligvis raskere og miljøvennlig. Nøyaktig. I tillegg kan du unngå stresset med parkering. Det er en stor fordel. Har du en favorittform for offentlig transport? Jeg liker tog, de gir en komfortabel måte å reise lange avstander på. Tog kan også være ganske naturskjønne. Har du reist noen minneverdige steder med tog? Ja, jeg tok et tog gjennom fjellet en gang, det var fantastisk. Det høres fantastisk ut. Jeg må snart planlegge en togtur. Du vil ikke angre på det, det er en fantastisk opplevelse. Leksjon 57. Organisering av klær. Hei Anna, jeg har klærne mine hengende i skapet mitt.
Hei John, det er en god måte å holde dem organisert på. Alt av klær er hengt på kleshengere. Det sparer plass og forhindrer rynker. Nøyaktig. Jeg gjør det samme. Sorterer du dem etter farge eller type? Jeg sorterer dem etter type, det gjør det lettere å finne det jeg trenger. Det er smart. Jeg foretrekker å sortere etter farge for et visuelt tiltalende utseende. Begge metodene har sine fordeler. Alt handler om personlige preferanser. Ekte? Har du noen gang tenkt på å donere klær du ikke bruker? Ja, jeg planlegger å gjøre det regelmessig for å holde skapet mitt håndterbart. Det er en god idé. Det hjelper andre mens du rydder opp plassen din. Leksjon 58. Forutse hendelser. Hei Anna, er du spent på arrangementet rundt klokken 2? Hei John, ja, jeg gleder meg. Det høres veldig gøy ut. Perfekt. Hva gleder du deg mest til? Jeg ser virkelig frem til gjesteforedragsholderne, de er ganske inspirerende. Det er interessant. Jeg har hørt at de har noen gode historier å dele. Absolutt. Det er alltid oppklarende å høre ulike perspektiver. Jeg er enig. Har du vært på lignende arrangementer før? Ja, og de har alle vært berikende opplevelser. Jeg er sikker på at denne blir like bra. Hva annet håper du å se? Jeg vil gjerne se noen interaktive økter, de gjør læring mer engasjerende. Leksjon 59. Oppleve ubehag. Morgen, Anna. Jeg så at hun så ut som om hun prøvde å få en vond smak ut av munnen. Hei John, det høres ubehagelig ut. Hva tror du forårsaket det? Jeg tenkte at jeg ville bli syk hvis jeg måtte smake noe bittert. Definitivt. Bitre smaker kan være ganske støtende for mange mennesker. Har du noen gang hatt en rett som smakte forferdelig? Ja, en gang prøvde jeg en rett som var alt for salt, og jeg klarte ikke å fullføre den. Det høres grovt ut. Jeg prøver vanligvis å unngå altfor krydret mat. Samme her. Jeg foretrekker retter som er velbalanserte i smaken. Det er en god tilnærming. Det handler om å nyte måltidet. Absolutt. En behagelig smak gjør opplevelsen mye bedre.